I 1935 fikk vi på plass den første hovedavtalen som skapte fred i arbeidslivet. Arbeiderbevegelsen har stått sammen. Vi kan ikke ta for gitt at folk engasjerer seg i fellesskapet, det vil si for flere enn seg selv, sitt eget og sine. Kamerater, vi vet at en annen verden er mulig, så lenge vi aldri, aldri slutter å kjempe for den. En verden preget av fred, frihet og solidaritet. Våre svar er makspris på strøm, kombinert med B-regulering av eksport og krav til forsyningssikkerhet. Det slår rot og vil vokse i fred. For hvis stormene kommer fra havet en høst, tar de tak og kan bryte den ned. Syn høyt, kamerater, og la meg få høre at dere står sammen med meg. Takk for i dag, her. Thank you.
begynner det. Hæ? Da begynner det. Men bare han blir svart, vet du.